Vi er inne i det 49. kapitlet, og vi vil se hvordan det vil gå med Edom. Men før vi går videre inn i Jeremia-boken, la oss samle våre sinn og tanker i denne dagens bønn. Gud, til deg roper jeg ved morgengry. Hjelp meg å be. Samle mine tanker på ny. Jeg makter ikke det av meg selv. I meg er det mørkt, hos deg er det lys. Jeg er ensom, men du forlater meg ikke. Jeg er motløs, men hos deg er det hjelp. Jeg er urolig, hos deg er det fred. I meg er det bitterhet, men hos deg er det tålmodighet. Jeg forstår ikke dine veier, men du er veien for meg. Takk for det, slik, Herre Jesus. Og vi ber om at du velsigner denne stunden når vi skal nå ta avslutningen med Jeremia. Velsign stunden i ditt gode og dyrebare navn. Amen. Vi er altså i slutten av Jeremia-boken, og i det 17-18. vers i kapittel 49 leser vi: Edom skal bli til skremsel. Alle som går forbi skal grysse og spotte når de ser alle sårene han har fått. Det skal gå som da Sodoma og Gomorra og grannebyene ble ødelagt, sier Herren. Ikke et menneske skal bo der. Ingen skal holde til i landet. Denne profetien som vi har lest, den har bokstavelig talt gått i oppfyllelse. Men byen finnes der fremdeles. Det er av liten interesse å ødelegge den siden, da den ble hugget inn i fjellet på begge sider av dalen, og nå representerer det kanskje mer en arkeologisk interesse. Gud sa at den ville bli ubeboelig, og det er den. Nå da finnes det en araber som slår opp sitt telt der for natten. Men det som skjer er at han fortsetter neste dag. Araberne, de huser svært sterke og overtroiske følelser angående denne byen. Selv om tyskerne, som jeg nevnte tidligere, var det ikke godt for de å bo der. De var også befengt med en viss form for overtro, men ikke på samme måte som araberne. Så maktet de ikke å bosette seg der. Guds ord sier at ikke et menneske skal bo der. Byen er ferdig til innflytting. Og likevel vil den aldri senere bli en boplass for mennesker. Dette ble enda mer interessant, synes jeg, når du plasserer denne profetien ved siden av profetien mot Tyros. Gud sa at Tyros ville bli totalt utrenset, og at ingenting ville bli tilbake der, men at den senere skulle bli en boplass igjen. Tyros er en levende by i dag. I motsetning til det som Petra var en by, som aldri er blitt ødelagt, men likevel så finnes det ikke en eneste beboer i denne byen. Vers 20. Hør da hvilke planer Herren har lagt mot edomittene, hva han har tenkt å gjøre med dem som bor i Teman. Selv de minste i flokken skal slepes bort. Beitemarkene deres skal bli øde. Denne byen er blitt øde, og Edom er forsvunnet som nasjon. Nå vil vi se litt på en profeti til Damaskus. Om Damaskus, Hamat og Arpad er vanæret, for de har fått et ulykkesbud. De skjelver i urolig havet, som aldri faller til ro. Damaskus er motløs og tar flukten. Redsel er kommet over folket. Det er grepet av angst og smerte som en fødende kvinne. Dette står i versene 23 og 24. Det sies at Damaskus skal være den eldste bebodde by i verden. Og det er mange andre byer som gjør krav på det samme. Men Damaskus kan vel si
i alle fall dette med en viss rett. Her er en profeti uttalt mot Damaskus, som understreker at byen ville bli ødelagt. Den er blitt ødelagt, og den har flyttet på seg flere ganger. Men navnet Damaskus fortsetter å henge ved byen, og i dag er det hovedstaden i Syria. Vi går nå inn på profetier rettet mot Kedar, Hasor, Elam. Her møter vi en profet mot to meget velstående områder, Kedar og Hasor. Vi vet svært lite om dem. Vi fikk vite at Nebukadneser ville rasere dem, og det skjedde også. Og så finnes det også en profeti om Elam. Vers 35, kapittel 49. Så sier Herren, Allers Gud, se, jeg vil knekke elamittenes bue, deres sterkeste våpen. Elam skulle ødelegges, men vil bli gjenopprettet i de dager. Alle disse folkene skulle lide samme skjebne som Israel. Og da er det enkelt å forstå at hvor det har blitt av resten av judafolket som ville fly, men de ville ikke kunne finne noen trygghet. De kunne ikke vende seg til noen av de omkringliggende folkeslagene for å finne hjelp. De så seg om alle steder med unntak av ett sted, nemlig å se oppover, se opp. Deres eneste håp og hjelp lå i Herren. Men de ville ikke vende seg til ham. Han hadde gitt dem en åpen hånd, men de ville ikke ta imot den. Og så valgte de altså å dra ned til Egypt, og møtte der sin endelige ødeleggelse. Vi går nå inn i kapitlene 50 og 51, og her vil vi se profeti rettet mot Babylon. Her kommer vi nå til en profeti mot folket som på den tiden var den fremste nasjonen i verden. Det var den første store verdensmakt, men den skulle også ødelegges. Dommen ville også nå frem til Babylon. I de to første versene i kapittel 50 leser vi slik. Dette er det ordet Herren talte gjennom profeten Jeremia om Babylonia. Kaldernes land. Forkynn blant folkene, la det høres, løft banner og rop det ut. Legg ikke skjul på noe, men si, Babel er inntatt, Bel er blitt til skamme, og Marduk er slått av skrekk. Gudebildene står med skam, deres avskyelige guder er lamslått. Da dette ble skrevet, virket det som om Israel ville bli utslettet fra jordens overflate, og at Babylon ville fortsette som en verdensmakt. Men Gud sier at Babylon vil bli ødelagt. Vers 4. I de dager, når den tid kommer, lyder ordet fra Herren, skal Israels sønner komme hjem, og Judas sønner sammen med dem. Gråtende skal de gå og søke Herren sin Gud. Israel vil overleve. Denne profetien skuer frem til de siste dager når Israel vil vende seg til Gud. Gud sier han vil dømme Babylon. Den skal bli erobret av medoperserne. Vers 9. For se, fra land i nord vil jeg samle store folk. Egge dem til strid og føre dem opp mot Babylon. De fylker seg mot byen og erobrer den fra nord. De skyter sine piler som en dyktig kriger som aldri vender tomhendt tilbake. Det var gjennom en kløktig uttenkt manøver at Gobrias var i stand til å invadere Babylon. Vers 13. Fordi Herren er harm, skal ingen bo der. Hele landet skal bli en ørken. Alle som går forbi Babel skal grøsse og spotte når de ser alle sårene hun har fått. At dette verset bokstavelig talt er gått i oppfyllelse, kan enhver
se som besøker ruinene av det gamle Babylon. Vers 17 og 18. Israel var som en bortjaget sau, som løver hadde drevet på flukt. Først åt Assur-kongen ham opp, og så har babylonerkongen Nebukadneser gnagd av beina. Derfor sier Herren Allers Gud, Israels Gud, nå vil jeg kreve babylonerskongen og hans land til regnskap, slik som jeg gjorde med Assyrerkongen. Babylons ødeleggelse vil komme plutselig og uventet. Vi er i det siste programmet for det som vi har hatt for oss i Jeremia-boken, og vi har fått lære ganske mye om det denne profeten har meddelt oss, så nå skal vi da se på det inn i det siste programmet. Babylons ødeleggelse, den vil komme plutselig og uventet. I kapittel 50, vers 24 leser vi slik: «Jeg satte snare for deg, Babel, og før du visste av det, var du fanget. Du ble funnet og grepet fordi du gikk til strid mot Herren.» Om du vil lese mer om dette, så kan du se i Danielsboken i det femte kapitlet der. Der har du denne store beretningen om Babel. I vers 26 i Jeremia 50 leser vi: «Rykk frem mot landet fra alle kanter, og lukk opp kornkammerne der. Kast kornet opp i hauger, bannlys det, la ingenting bli igjen.» Du kan se på Babylon også i dag. Den er en ruinhaug. Byen, den ble absolutt rasert. Vers 28. «Hør, de flykter og kommer seg bort fra Babylonia. De vil kunngjøre i Sion at Herren vår Gud har tatt hevn. Hevn for sitt tempel. Det skal forkynnes i Sion at Babylon er blitt ødelagt.» La oss se vers 38 til 40 i kapittel 50. «La tørke ramme vannet så det tørker bort. For landet fylt av gudebilder og med sine redselsfulle bilder oppfører folk seg som gale. Derfor skal ørkendyr slå seg ned der sammen med ville hunder. Strutser skal holde til i byen. Aldri skal den bygges mer. Fra slekt til slekt skal ingen bo der. Det skal bli som da Gud gjorde ende på Sodoma, Gomorra og grannebyene, lyder ordet fra Herren. Ikke et menneske skal bo der. Ingen skal holde til i byen.» Merk deg at ødeleggelsen av Babylon er sammenlignet med ødeleggelsen av Sodoma og Gomorra. Vers 42. «Bue og spyd har de i hånden. Grusom er de og skåner ingen. Larmen av dem lyder som havdur. På hester kommer de ridende, rustet som stridsmenn, rykker de fram imot deg, Babels datter.» Det var dette som hendte. Det var nøyaktig slik det var da Gobrias Mederien erobret byen. I kapittel 51 så fortsetter Guds forutsigelse av dommen mot Babylon. Og hvis vi ser de versene 86 i kapittel 51. «Flykt fra Babylon, berg dere alle. Mist ikke livet når byen får sin straff. Dette er hevnens tid, for Herren, han gir dem igjen for det de har gjort. Babel var et gullbeger i Herrens hånd og gjorde hele verden drukken. Folkeslagene drakk av vinen, derfor oppførte de seg som gale. Brått er Babel falt og knust. Bryt ut i klagerop over henne. Hent balsam for hennes sår. Kanskje kan de leges.» Babylon skulle altså ødelegges og legges i ruiner plutselig. Og det ble bokstavelig talt fullbyrdet. La oss se på versene 25 og 26.
«Jeg kommer mot deg, du ødeleggende fjell, som forderver hele jorden», sier Herren. «Jeg retter hånden ut imot deg, velter deg ned fra fjellknausen og gjør deg til et utbrent berg. Ingen stein skal tas fra deg og brukes til hjørnestein eller grunnmur. Til evig ørken skal du bli», lyder ordet fra Herren. Og i dag så ligger denne byen øde. Versene 36 og 37. «Derfor sier Herren, se, jeg fører din sak og fullbyrder hevnen for deg. Jeg tørrlegger elven i Babylonia og tørker ut dens kilder. Babylon skal bli til en steinrøys, et tilholdssted for sjakaler, et sted til skremsel og spott hvor ingen menneske bor.» Legg deg merke til at dette skal komme, ikke gjennom fremtidige kamphandlinger, men ved at byen blir liggende langt borte fra elven. Ifra Eufrat-elven, som rant gjennom Babylon, den ble ledet bort fra sitt leie, og det ga fienden en direkte inngang til byen via det tørre elveleiet. Og gjennom det å lede elven bort, kunne de ta byen gjennom et overraskelsesangrep. Plutselig var de altså inne i byens sentrum, og overmannet styrkene der. Kapittel 52. Fullbyrdelse av profetien om Jerusalems ødeleggelse. Vi har allerede delvis sett på dette kapitlet, fordi det er en reprise. Det er et tilbakeblikk på Jerusalems ødeleggelse og judafolkets fangenskap. Det Jeremia tidligere hadde uttalt som en profeti, kunne han nå skrive ned som historie. Han gjenkaller minnet i den tiden da kong Sidkia ble fanget, og forteller hvordan hans sønner ble drept, og hans øyne stukket ut av kongen i Babylon. Jeremia forteller oss også hva som hendte med Jojakim etter han var blitt tatt til fange og ført til Babylon. Vi leser i kapittel 52, versene 31-34. I de 37. år etter at judakongen Jojakim var bortført, den 25. dagen i den 12. måneden hendte det at babylonerkongen Evil-Merodak, samme året som han ble konge, benådet kong Jojakim og tok ham ut av fengselet. Han viste ham vennlighet og ga ham plass høyere oppe enn de andre kongene som var hos ham i Babylon. Jojakim fikk ta av seg fangedrakten, og siden spiste han stadig ved kongens bord så lenge han levde. Og det han trengte til livsopphold fikk han regelmessig av babylonerkongen, dag for dag så lenge han levde, helt til sin død. Jojakim døde i Babylon. Jeremia hadde tidligere profetert om at ingen konge fra den etlingen senere skulle sitte på Davids trone. Og med det er Davids etling gjennom sønnen Salomo avsluttet. Davids sønn, som skal sitte på denne tronen gjennom alle evigheter, ble født gjennom en annen linje. Den ble født gjennom Natans linje. Maria var en av den etlingen. Og det er denne etlinjen at Jesus Kristus kan gjøre krav på Davids trone. Derfor er det Jeremia-boken avslutter med en så viktig detalj angående denne kongelige linjen. La oss til avslutning repetere hvem Jeremia var, forfatteren, skal vi si, den knustes hjertets profet. Han var født inn i en presteslekt, og selv prest i Anatot, rett nord for Jerusalem. Han var utvalgt til å være profet før han var født. Han ble kalt til den profetiske tjeneste mens han ennå var svært ung. Han ble utvalgt og myndiggjort av Gud til å være profet. Han begynte sin tjeneste under kong Usia og sørget ved hans begravelse. Han fikk forbud mot å gifte seg på grunn av de fryktelige tidene som han levde i. Han fikk aldri noen etterfølgere.
Han ble forkastet av sitt folk. Han ble hatet. Han ble slått. Han ble satt i gapestokk. Han havnet i fengsel. Han ble anklaget for å være en forræder. Hans budskap knuste hans eget hjerte. Han ville trekke seg tilbake, men Gud tillot ham ikke å få gjøre det. Han så Jerusalem ødeleggelse og var med og så når det babylonske fangenskap ble en realitet. Han fikk tillatelse til å bli i land av lederen for de babylonske styrker. Da en rest ønsket å flykte til Egypt, profeterte Jeremia mot det. Han ble tvunget til å dra med en rest til Egypt, og han døde der. Tradisjonen sier at han ble steinet av en av de som tvang ham med til Egypt. Og med disse ordene må vi si takk for nå. Takk for at du ville være med oss gjennom Jeremia-boken, som har så mye å fortelle oss og gi oss. Må så Guds nåde og fred hvile over deg.